Velkommen til Eid kyrkja. På søndag så er det den fjerde søndagen i påsketida. Og preiketeksten for denne søndagen, den finner vi i Johannes evangeliet i det 13. kapittelet. Og da er vi tilbake til at Jesus hadde det siste måltidet sitt med sine læresveiner. Med det samme Judas hadde fått biten, gikk han ut. Det var natt. Da han hadde gått, sa Jesus, nå lyste Guds herligdom om menneskesonen, og herligdom lyste om Gud gjennom han. Og har Gud vært herlig gjort gjennom han, så skal Gud selv herliggjøre han. Ja, snart skal Guds herligdom lyse om han. Enda en liten stund er jeg hos dykk, barna mine. Det kommer til å lete etter meg, men det jeg sa til jødene, sier jeg nå til dykk også. Dit jeg går, kan ikke det komme. Et nytt bod gir jeg dykk. De skal elske hverandre. Som jeg har elsket dykk, skal de elske hverandre. På det skal alle skjønne at det er mine læresveiner. At de har kjærleik til hverandre. Slik lyder det heilage evangeliet. Det var ikke alltid like lett for de som var de første kristne. Det vet vi jo en del om. Jeg har lyst til å ta som et apropos til dette og ta fram et gammelt brev som ble skrevet i det andre århundret etter Kristus. Da heter brevet til Diogne. Da er skrevet av en for oss ikke-kristen person til en høytstående embedsmann som heter Diogne. Og da inneholder en ganske interessant beskrivelse av en merkelig folkegruppe som ble kalt for de kristne. Og dette brevet er både interessant og sterk lesning. Og det gir oss en klar beskrivelse av hvordan de første kristne forsto sitt kall og sitt liv i denne verden. Jeg siterer litt fra dette brevet. Det som skiller de kristne ifra andre mennesker, er hverken fedreland, språk eller skikker. De bor ikke i egne byer, og de taler ikke fremmede tungemål. I sin daglige tilværelse avviker de ikke ifra andre. De lever iblant grekere og barbarer, slik som det feller seg for den enkelte. Allikevel så er det slik at deres ferd vekker alminnelig undring og beundring. De bor i landene sine, men er som fremmede. Og de tar del i alt som borgere, men de må finne seg i alt som om de var fremmede. De gifter seg og får barn, men de setter ikke ut avkommet sitt. Og de deler bord, men ikke ekte seng med andre. De bor på jorda, men de har sin heim i himmelen. Og de elsker alle, og de blir forfulgt av alle. Du kjenner de ikke, men allikevel så fordømmer du de. De blir slått i hel, men de blir gjort levende. De blir vanæra, men i vanæra så vinner de heder. Og de blir spotta, men de får sin rett. De blir utskjelt, men de velsigna. De blir bekjempa som fremmande av jødene, og de blir forfølgt av grekerne. Men de som hater de, har problemer med å forklare årsaken til sitt hat. Sjela bor i legeme, men er ikke av legeme. De kristne bor i verden, men de er ikke av verden. Jeg gjentar det som Jesus sa.
helt i slutten på preketeksten i dag. Et nytt båd gjev jeg dykk. Det skal elske hverandre. Som jeg har elsket dykk, skal det elske hverandre. På det skal alle skjønne at det mine læresvenner. På kjærleiken det har til hverandre.